Og under figuren da, så står det jo figur av kognitiv forventningsteori, ja. Og så står det gjerne i parentes hvor du har funnet det. Ja. Er det Grytte Jernesson? Ja da, så lenge det fremgår. At du ikke har, at hva som er ditt da, kan du si, og hva som du har tatt fra andre, og hvor du har funnet det. Hvis de ikke har gitt noen regler, ofte, det er jo som regel noen detaljerte regler rundt det, men hvis de ikke har sagt hvordan du skal gjøre det, så er det noe bare å gjøre det sånn, så ser de jo det. Så det er bra. Ok, skal vi se. Nå er det sånn at vi skal ta og snakke litt om det her en gang til. Og så skal vi se på øvelsen. Og det er jo sånn at det hjelper ikke om jeg sitter her og trykker, og dere sitter og ser på meg, sånn at jeg kjører gjennom det og kommenterer en del ting. Og så må dere gjøre det selv. Sånn. Nå er det blå litt. Så er vi her, ja, skal vi se. Så nå har jeg lagt inn på forelesningsnotatene, så har jeg lagt inn det som er tegnet sånn cirka på tavla her nå, og da er det viktig å prøve å ta den figuren som er delt ut, sant? Og så skrive det på, så se hvordan dataene blir hentet ut av ERP-systemet og blir lagt inn. Og det er som regel sånn da, at det du legger inn på ett steg, det kommer ut igjen på neste steg. Og det, da blir det som dataflyt, sant? Eller dokumentflyt, som de kaller det. Det er det jeg mener med dokumentflyt, at de som gjør noe i en avdeling, det blir brukt av de andre i de andre avdelingen. Så da får vi en data- og dokumentflyt som går sånn. Og vi ser her tydelig at salgsordre, det er de fleste bruker salgsordre. Så salgsordre er et sentralt dokument. Så hadde vi jo gått gjennom de her tingene her da, så det er bare noen småting da, som jeg liker å poengtere da. Det er for eksempel at du får inn en forespørsel, og hvis den ser på forespørselen, så er den jo ganske detaljert da. Det står jo for eksempel i boka da, så står det jo skateboard first aid kit, og så står det FAID 6000, noen nummer og greier. Og det er jo veldig detaljert, og i praksis så er det mye rot med det her i bedriftene, for hvilken nummer bruker du? Bruker du din bedrift sitt nummer, eller bruker du den som bestiller sitt nummer? Ofte så brukes ikke nummer, fordi at de ringer bare og sier hva de skal ha, og så kommer fakturaen da, og der står det gjerne et nummer. Og så er det ofte vanskelig å finne ut, ja, hvis det er mange like ting, for eksempel at du har kjøpt flere pumper da, så de gjør eller noen sånne ting, hvordan pumpe var det vi bestilt, og hva er det vi har betalt for? Så det å holde styr på de her såkalte masterdataene, det er utrolig viktig. Så derfor poengterer jeg det litt her. Her gjør de det veldig greit da, at vi sier, ok, de spesifiserer overfor her at de har slått opp i vår katalog. De så, I was looking through your catalog, and I would like to receive a quote for the following item. Så de ser i katalogen til firma som jeg representerer da, der står det jo for først en beskrivelse, og så står nummeret bak. Så det nummeret her, det er egentlig mitt nummer, og derfor så kan jeg bare slå rett opp i ERP-systemet og finne det. Og akkurat sånn i den øvelsen jeg deler ut da, så kommer det en forespørsel inn, men den refererer akkurat til det nummeret som er deres nummer. Siden vi snakker om det nå, kan jeg jo ta opp øvelsen da, skal vi se. Øvelse, altså exercise 1 er jo bare receive customer inquiry, og da skal vi jo ikke forespørselen bruke ERP-systemet, så den er jo veldig kort den. Det er bare å vise dere forespørselen. Vi må jo se på den, hva som står her. Og her står det et nummer, material nummer, og nå skriver jeg DXTR1, for det er en Deluxe Touring Bike som er svart. Og så skriver jeg de her fire høystakkene, eller hashtaggene. Tre hashtagger er det, og der skal jo dere fylle inn deres nummer. Men bare for at ikke alle bruker samme nummer, derfor skrev jeg de der, for hvis jeg bare hadde skrevet et nummer der, så ville vel dere ha brukt samme nummer, da. Det blir det fort litt rot med, for jeg er ikke sikkert nok på lager til å selge, for alle selger samme produkt.
Så husk å bytte ut det, ikke sant? Men dere får inn det nummeret, og det det nummeret på, i den bedriften dere jobber, så det finnes det produktet allerede registrert i deres ERP-system på akkurat det nummeret. Sånn, så det et litt poeng. De numrene der, hva de for noe? Det et lite poeng, bare vite akkurat at det finnes minst to nummer da. Leverandøren bruker et nummer, og du bruker et nummer. Så bare vite det. Ja. Så var det... Det har vi snakket om. Lage og sende tilbud. Det var ikke noe mer der. Ja, så får vi inn en innkjøpsordre. Der jeg lagde i øvelsen også, en som vi får inn. Så den står der, men det var ikke noe spesielt å ville si om den. Dette gikk jeg gjennom. Ja, så her skjermbildet fra SAP Display. Standard order står det her da, og det i hvert fall første gangen så var jeg veldig forvirret over det her da. Standard order, hva det for noe da? Altså hvis det en innkjøpsordre, eller hva det holdt på med, måtte liksom begynne å tenke om hver gang, for at, og det litt forvirrende i begynnelsen da. Så det en kundeordre, sales order, i aktivitet 4 da, står det sales order, det en customer order. Ja, de mener da innkjøpsordren, men i SAP så kaller de da salgsordren, kaller de en standard order. Och så vidare då så det är liksom bara för att poängtera att den må ja flera namn då men hvis du vet sammanhangen så är det ju så, så går det fram av sammanhangen. Vad det är för något. Så det här ska vi se på själva skärmbilden efter på nu så det og da er det også masse sånne med innkjøpsordrene. Det ser vi på når jeg går gjennom øvelsen. Plukke og pakke. Prepare shipment. Se hva vi tok med et her som var litt mer lengre enn det som de viser. Vi har jo gjerne typisk bare ett dokument. Her er, så større. Her er et eksempel på delivery due list. Figur 4.11 siden 92. Så han Tim på lagret, han logger på. Og så sier han, ok, nå skal jeg begynne å jobbe da. Da får han typisk opp en skjermbilde så her. Nå må han begynne å plukke ting da. Så jeg viser salgsordrene 43, 42 og 44. Origin doc. Så opprinnelige dokumentet, så her er det noen salgsorder, numrene på de som ligger nedover. Og så kan vi se bortover Confirm Quantity, her er det som kunden har bestilt. På 42 så er det 20, men det er jo flere ordrelinjer, så det er hver ordre 43, 43, 43, 43, 42, 42, 42, 42, 44, 44. Så ordre 43 er 1, 2, 3, 4, 4 ordrelinjer. Samme er ordre 42, og samme er ordre 44. Og så er det, så det her er confirm quantity, så da har vi sagt ok, det er det som kunden har bestilt. Og så står det hvor mye gjenstår å levere, open quantity, eller det som skal levere. Så her er det samme antall hele veien, pent og pyntlig. Ofte kan det være avvik, men vi bryr oss ikke om det. Og her er det da varene i ordrelinjene. Så er det de fire som hører til den ordren, og så begynner nesten identisk ordre, ja det er identisk ordre der. Så er det en annen ordre der nede, kanskje, eller bare rekkefølgen så snudd. Så alle de her tingene, sant, det ser jo, hvis du hadde kommet inn i en bedrift, eller bare hadde satt dere ned og sier, ok, se på det her, nå jobber på lagret, nå skal du levere det her, som i første øyekast, så virker det ganske uoversiktlig, sant? Men litt av poenget her nå, det er å så koble det her med det som står i boka, de papirskjemaene som vi hadde, og så bare se at, åja, det er jo bare det som står på, vi skal plukke det, og hvor mye som er bestilt, og hvor mye som gjenstår å plukke, og så videre. Hvor mye vi leverer, så det er ganske naturlig å finne ut av det. Og nå viser vi skjermbildene fra SAP, men hvis du har også brukt Microsoft Dynamics, så det er akkurat samme informasjon som står der, og nesten helt lik måte å skrive det på. Så hvis du først vet hva du er ute etter, så er det ganske
greit å finne frem i alle de her systemene. Ja, picking document. Da ser vi at det er mange måter å foreta det steget her når vi skal akkurat det her, og så lage en salgsordre. Det er greit å lage en salgsordre, men hvordan får vi det fra salgsordren og så ut til kunden? Og det er jo veldig forskjellig, sant? Av og til har du ikke på lagret, for eksempel, og må du bestille noe eller produsere noe og så videre da. Men her tar vi jo snarveien, vi antar at det ligger på lagret, og vi pakker og sender det, plukker først og så pakker og sender. Men om en gjør alltid en smeis eller ikke da, det er ikke, det er litt forskjellig da. Så i SAP, den måten vi bruker,